Første gangen vi møtte støtteapparatet, så følte jeg en lettelse. Og tenkte at nå får vi hjelp. Men det var en følelse av å sitte i et avhør. Der spørsmålet var, hvorfor har du ikke gjort noe? Ser dere på dere selv som dårlige foreldre? Hvorfor har dere ikke gjort noe før? Det var spørsmål som gjorde at jeg taklet det veldig dårlig. Det var som å få et slag i magen. Og noe av meg ble ødelagt. Jeg ønsker at hjelpeapparatet til pårørende kanskje skal bli flinkere til å lytte til brukererfaring. Det gjør noe med en person som er pårørende å komme på et kontor som du føler at de som skal hjelpe deg sitter med høy utdanning og ikke har forståelsen. Men hvis du møter en person som vet hva du står i, så er det mye lettere å åpne seg. Jeg ønsker at dette med taushetsplikt mellom etater, den rusavhengige og pårørende, skal være mer i en rød tråd. For ofte så er det dessverre sånn at det er mellom liv og død til den rusavhengige, fordi at taushetsplikten er så bunnig. Vi som foreldre må få støtte og veiledning og råd. Mange ganger så føler du at du blir sett ned på. Lite empati og forståelse på vanskelige situasjoner du står i. Vi hører ofte som foreldre at vi skal stenge ute. Vi skal slå av telefonen, vi skal jage den på dør, eller vi kan bare glemme den. Vi får masse krav på krav på krav som vi skal gjøre. Og hvordan skal han klare å gjøre det når han står helt alene? Ofte så er det støtteapparatet oppe fra 3 til 4. Helligdager, helger, ferier, da står vi alene. Og jeg som mamma vet at jeg går tilbake til samme fallgruva hver eneste gang, fordi at jeg står så alene i kampen. Og det vet jeg veldig mange som kjenner på. Det er den maktesløsheten av å ikke ha blitt hørt og blitt sett når du har et barn som sliter med rusavhengighet. Til slutt så klarer du ikke mer. Alt blir mørkt og tungt. Mange foreldre, og blant annet meg som mamma, har opplevd at du noen ganger må jobbe som advokat, lege, sykepleier, rusansvarlig, NAV-ansatt. Noe som er vanskelig. Vi er slite. Vi sover veldig lite. Og da skal på en måte være den som skal hjelpe til på alle områder, er veldig, veldig vanskelig. Savnet etter å bare være mamma er stort, fordi at du får så mange roller som du på en måte ikke skal ha. Så hvis vi som pårørende kan få den biten bort, at vi bare kan få lov til å være mamma, være en positiv kilde som kan støtte og hjelpe, så tror jeg mange pårørende kan få det mye lettere. Jeg merker når jeg er på butikken at mennesker snur seg og går en annen vei. Og det er venner som jeg hadde før. Venner som har bedt meg på grillfester, jentekvelder og andre ting har sluttet å invitere meg. Jeg tenker veldig mange ganger på hva er det jeg gjør feil. Jeg er jo den samme personen som jeg var før. Og det er en veldig vond følelse å føle at den på en måte blir sviktet av venner og de rundt seg. Jeg kjenner mye på skam, noe som jeg vet også mange andre pårørende føler på. Fordi at det er vanskelig å prate om, fordi at mange andre ser kanskje litt annerledes på det som foreldre. Fordi at det er litt tabubelagt. Selvfølgelig må vi være dårlige foreldre, selvfølgelig er det sikkert dårlig med penger. Det er masse sånne ting som folk snakker om. Så jeg tror mange pårørende føler veldig på denne her med at du blir sett litt ned på. Jeg skulle ønske at pårørende kunne føle mindre skam. Og med mindre skam så tror jeg at det blir mer åpenhet. Søsken også blir pårørende. Mange søsken også føler på lite søvn. Ofte kan føre til selvskading, sosial angst. Mange takler ikke skolepresset. Mange dropper ut av videregående. Og får en forståelse av at jeg ikke er verdt noen ting. Og mange hører også at du har jo ikke noe problem, for du er jo ikke rusavhengig. Masse søsken føler utestengelse. Ikke si til barnet ditt at den får ikke du være med fordi han har en søster eller bror som er rusavhengig. Inkluder dem, fordi de har faktisk ikke gjort noe.
det surrer veldig mye tanker som gjør at du på en måte mister deg selv litt. Du får veldig mye dårlig samvittighet. Tror hele tiden at det er på en måte din feil da. Før så var jeg veldig sosial. Jeg lo, fant bestandig på noe morsomt. Alt på en måte har blitt litt borte. Fordi at man hele tiden går og er trist og redd. Samtidig så er det vanskelig å være en god ressurs. Når nattesøvnen uteblir, du får muskel- og leddplager, du får angst, dårlig hukommelse, konsentrasjonen blir borte. Men så tenker jeg samtidig at det er jo ikke jeg som har det verst. Det er faktisk barnet mitt som har en rusavhengighet. Det har ingenting med hva foreldre har til utdannelse. Og som barneoppdragelse du har fått. Det kan skje hvem som helst. Jeg har to barn. Hatt akkurat samme barneoppdragelsen. Hatt akkurat samme oppfølgingen. Det er ressurssterke mennesker. Det kan skje. Det kan skje alle. Uansett. Så å sette pårørende og rusavhengig i en egen bås blir feil. Jeg ønsker at folk viser forståelse. Kom med et smil. Ta og før en samtale. Vis at du bryr deg. Tenk over litt hva du sier til barna dine. Hva du sier innad i vennegjengen. Vet du noen som på en måte har det vondt? Ta kontakt. Det er ikke bestandig at det må være så mye ord, men vis at du på en måte støtter.